Mange som har jobbet her sånn utplassering over lignende perioder, har jo fått kjæreste sine her. Ja, eller du liksom kan snakke med folk? Ja, det er også gjerne når du tar slag med folk, sånn så er det. Det er jo noe at hvis du opplever noe traumatisk, så kan personen du er med kan få ikke slags med forelskelse. Det er derfor du tar med jenter på skrittskolen på sin gang. Hva sa du? Derfor? Gutter tar med jenter på skrittskolen på sin gang. Ok. Det er helt sant. Det er fakta, altså. Det er ikke kult. Sammen, eller?